Hallo, hallo alle sammen. Operation Vikings, jeg er Mikkel. Åh, jeg er Leon. Som ikke får lov til å ta introen. Og nå... er det Alpha Survival! Survival? For dere kjenner kanskje igjen Cobblestone. Som ser lovlig ut. Det her er noe porkchop. Om ikke engang noe sånn. Det er hvor mange diamonds er det du har? En. Jeg har to. Kult. Da kan vi lage en shovel, og jeg kan lage meg et sverd. Det er urettferdig! Oh! Nei. Ikke slå meg, da, dev. Det var som egentlig fant... Det var som fant diamond igjen. Jeg fant en, og du fant to, tror jeg, faktisk. Men er det rettferdig da? Ok, vent da, jeg liker meg gjerne når vi går opp. Har vi cat? Du går helt feil vei. Gjør det? Ja, du gjør det. Fordi vi kom herfra, det husker jeg. Hæ? Gjør det? Ja. For jeg torcha jo opp her og sa, ok, jeg bare spammer litt her, så finner vi veien ut herfra. Nei, det stenger jo, så vi måtte avgrunse av det. Åh, det er skummelt. Åh nei, jeg liker det ikke. Nei, det er... Ok, her var det blind vei. Det er nettopp... Det er derfor vi har bestemt oss for at... Har du armor? Vi kommer ikke til å lage så veldig mye mer med Alpha Survival. Ja, fordi du var bowman, og jeg måtte tank. Fordi Alpha er så skummelt. Vi er nesten ute. Så vi skal bare lage... Du, nesten ute, ja, det var blind vei. Nei! Opp her, din nissefjump! Åh, jeg har en nissefjump, og jeg savner gravel fra 1.3. Ok, meningen var at jeg skulle ha fått mikken min i dag, men det har jeg ikke. Så det er derfor jeg ikke har mikken min. For jeg trodde du skulle si jævlig kul. Har vi noen senger? Er du dummer? Nei, dum, senger finnes ikke enda, det. Det stemmer, det. Vi burde slutte med det her. Leon, hvorfor finnes ikke senger lenger? Spør Jeb. Hista meg inn! Eller det burde være dumt å spørre hvorfor senger ikke finnes lenger, fordi de fant... Ja, vi er på en måte i fortiden, skal jeg prøve å fight noen mobs. Det er ikke helt trygt, er det vel? Ok, Leon. When you cover my ass. Nei. Du vet, det er dum når du bestemmer deg for å gå ut midt på natten og slåss. En spider. Jeg vet at det går ikke. Leon, retreat! Jeg får ikke slått den engang. Og jeg skjøt den. Nei! Det er sånn det går i alfa. Ok, vi har en quest, hvis vi ikke har det, da. What? Mikkel, har du sand? Har du sand? Kan du hoppe over der? Har du sand? Du må gjøre sånn. Har du sand? Sånn, nei. Da er din quest å gå ut der og hente 5 pieces of sand. 4 pieces of sand. Da må jeg først ha en shovel. Ok, jeg har en shovel. Ok, give me a shovel. Wish me good luck. I'm good not luck. Closing the door. Det er jeg. Bak deg, bak deg, bak deg, bak deg! Nei, det er ikke noe bak meg. Nei. Jeg var ikke da. Har du 4 pieces of sand? Jeg har det nå, men jeg kommer i hvert fall tilbake igjen. I'm standing here with open doors. Bare putte i kista. 14, det er litt for mye. Samme fisken har jeg gått til å sette dem ut igjen, da. Ja. Er det det du vil? Vil du at jeg skal gå ut hit og dø? Og nå er jeg snart her i morgen. Ja, jeg skal se på en nydelig morgen. So I go to work.
under the work tree, and I make myself some TNT, and then I use the... Kan jeg få en sounder da, men bare høyreklikk da? Eller, jeg husker ikke hvor man setter meg. Vandar, den der en bug, for jeg fikk én. Ok, vet du, vi kan ikke bare... Dette skal vi jo bygge og bo. Nei, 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 vi vil ikke bo her. Oh, snaps. Jo, her er det fint. Oh, fy. Au. Du, her er det så fint, Leon. Nei, det var fint her. Jeg liker det ikke her lenger. Jeg vil tilbake. Tilbake? Jeg vet egentlig ikke hva jeg vil, jeg. Nei, da slutter serien her, da. Ja, ha det bra. Ha det bra, alle sammen. Takk for at du sa på. Ja, men hva skal vi bygge her, da? Det var ikke meningen at vi skulle bygge et hus. Planen vår var at vi skulle bygge et hus, så... Vi kan jo bygge en liten village. Bygge en liten village. Nei, egentlig så skjønner jeg ikke hvorfor vi gjør det her. Ok, greit nok. Landskapen var veldig fin i alfa. Åh, fy faen! Alt ser som at det er i jungle biome. Alle trærne ser som at de er i jungle biome. Fordi de er så lysegrønne. Men vi har mye mer stuff i vanlig Minecraft. Men se på Minecraft nå! Det er jo bare Dale! Kuler som ikke dropper XP, eller ikke sånn dropper stack, som bare... Ja, men bryr seg om XP når du kan ri på griser, og det legger som et helvete! Hva er det, saddle? Skal jeg ri på gris? Og se her, bowen, du kan jo bare spamme piler! Det savner jeg faktisk. Jeg skulle til å spørre om du har sett noen ulver, men... Nei, det var ikke noen ulver. Ok, så... Slutt og klag, det er bedre enn et vanlig Minecraft. Så vi flytter herfra. Ja. We are moving on. Bam. Ok, bare ta med all stasje. Ok, og jeg kunne ikke skifte klikket, stemmer. Det stemmer. Vi tar alt. Hvor er du da? Alt en av gangen. Hvor er jeg i huset? Eller hula vår? Creep. Ni. Ok, Leon. Vi må komme oss av gårde før det blir natt igjen. Jeg kommer meg av gårde, ja. Men hvorfor har du kommet av gårde uten meg? Fordi du sa jo ok, nå går vi. Leon, jeg trodde vi var et team. Vi er et team. Hvorfor kan jeg ikke plukke opp den kiste her? Fordi du ikke følger med. Sånn kan jeg plukke opp, og du har sikkert ikke gått til det. Jeg skal bare skru ned musikken litt. Bam, bam. Bam, bam, bam. Travel around the Minecraft world. Ikke vær det, Dardik. Leon, hvilken vei var det du gikk? Jeg vet ikke. Holy snaps, Leon. Der er du. Ok, så serien. Kanskje serien bare blir sånn vi som går rundt i alfa-verden. Vi burde bygge noe da. Bare bygge. Vi bygger en liten enkel village. Ikke noe sånn stort. No big deal. Ja. Kanskje vi finner Herobrine? Ja, Herobrine fantes ikke. Men hva vet du? Tenk om han faktisk gjorde det? Jeg tror faktisk jeg har sett det en gang, men jeg har lest at Notch sier at det fantes om Herobrine utspillet. Men tenk om han bare tuller med oss da? Ja. Tenk om det faktisk har fantes. Ok, nå er det nok. Det kan være noe, hvis det er noe som gidder å skrive i comment section below. Skrive en kommentar om hva du synes om Herobrine. Tror du det fantes? Tror du det ikke fantes? Vet du at det fantes? Vet du at det ikke fantes? Du går veldig fucka. Ja, det. Ja, det er antageligvis et alfa-legg. Ja, for meg har jeg sagt at alt er lovende nå. Nå, vi går rett inn i et fjell.
For meg så var det ikke noe fjell her. Åh, herre. Vi kan gå opp her. Bam, bam, bam. Ok, det var et fjell her.